misunnelige søstre. Alle rettroendes fyrste, disse to svarte tispene som jeg hver kveld gir 300 piskeslag og siden kjeler med, er mine to søstre. Da vår far døde, etterlot han oss 3000 dinarer. Søstrene mine giftet seg med kjøpmenn og fulgte disse på en lang handelsferd. Da de kom hjem, var de så fillete og elendige at jeg først ikke kjente dem igjen. De sa at det som pennen har skrevet i skjebnens bok, er skjedd. Ektemennene deres hadde brukt de siste pengene deres og forlatt dem i det fremmede. De var fattige og hjelpeløse, og jeg tok meg av dem, kjøpte nye klær til dem, delte mine penger med dem og gjorde godt mot dem på alle måter. Etter et års forløp begynte de likevel å snakke om å gifte seg igjen. Jeg minte dem på hva de hadde opplevd, og sa at hederlige mannfolk ror ikke på trær, men de ville ikke høre på det øret. De fant seg menn, giftet seg, og skjønt jeg ikke likte det, ga jeg dem en medgift av mine egne penger. Mennene ribbet dem raskt for alt hva de hadde, og reiste fra dem. Fattige og elendige kom de tilbake til meg og sa, «Tilgi oss, for du er klokere enn vi er. Heretter vil vi, om du tillater det, leve hos deg og være dine tjenerinner.» Jeg tok dem til meg og gjorde dem alt det gode jeg kunne, og da det nå var gått en tid, ville jeg selv reise på en kjøpmannsferd. Jeg kjøpte varer og utrustet et skip, og spurte så mine to søstre om de ville være med eller om de ville bli hjemme. De svarte at de ville være med, for de kunne ikke leve uten meg. Vi seilte av sted, men kom ut av kurs, og etter en tids forløp fikk vi landkjenning og så en by som skipperen sa at han ikke kjente. Men, mente han, vi kunne vel like godt selge varene våre der som andre steder. Og da vi kom i land og gikk opp i byen, så vi at innbyggerne var forvandlet til svarte stein. Men det var bare menneskene som var forvandlet. I krambuene lå alle slags varer som før, og vi skjønte da at her måtte det ha foregått noe overnaturlig. Vi ga oss til å undersøke byen på hver vår kant, og vi tok med oss så meget gull og sølv og kostbarheter som vi kunne bære. Jeg for min del kom fram til slottet, og gjennom en port av purt gull kom jeg inn i saler hvor allting var av gull og sølv. Overalt sto de kongelige vakter som før, men forvandlet til stein. Til slutt kom jeg inn i tronsalen, og der satt kongen på sin edelsteins og perlebesatte trone, kledd i gullbrokade med glitrende juveler og omgitt av visirer og hoffmenn og hvite slaver, men alle var av stein. Da fortsatte jeg videre til haremet, der kostbare tepper av gullvirket silke hang langs veggene, mens gitteret foran gluggene var av reneste gull. Her lå dronningen, svøpt i perlestukkede klær, med et pannebånd av edelsteiner og med fine graverte gullsmykker om halsen, men også hun var forvandlet til stein.